Ante Daniel, Simen, og i dag skal vi ta Bean Bustle Challenge igjen. Det er da andre gang vi gjør det, så det blir bra. Bean Bustle. Okay. Skal vi bare ta en? Nei, vi gjør... Skal vi ta sånn? Vi ikke ser, og så tar vi en. Vi bare tar en uten å se oppi. Da kan jeg holde den for deg. Hvis jeg holder den, og så bare trekker du uten å se. Ok. Hva er det? Og det er enten rotten egg eller buttered popcorn. Enten rått egg eller buttered popcorn. Ok, hva kan det være for noe? Hva er det for noe? Hva er det? Er det råttent egg? Har du noen pose? Nei. Å, jeg må få det på ballet. Er det ekkelt? Er døra åpen, så ikke jeg... Bare la døra være åpen, du. Ok, da er det min tur. Hva synes du om den? Fra 1 til 10? Nei, råttent egg. Jeg sier 2. Da, hold den du, da. Hva tror du jeg får? Vet ikke. Hva er det for noe? Hundemat eller sjokoladepudding. Hundemat eller sjokoladepudding. Stakkars deg. Stakkars. Det er samme konsistens som hundebæsj. Og så har du ikke noe å spytte i. Du sitter fast inne. Jeg må bare svelge. Ja. Jeg er klar til å svelge inn. Ingen ting i munnen. Nå er det min tur. Ja, hva får du? Oi. Nei! Hva er det her? Enten... Den der drittgreia. Det er enten juicy pear, det er enten booger, nese, sånn der. Det gjør det verre. Er du klar til å spise den? Sånn i munnen. Hva kan det være? Er det booger? Er det booger? Er det godt? Hva synes du om den? Den var god. God? Fikk du en god en? Kan jeg få en god en? Jeg har lyst på en god en, ja også. Ja, skal du da, eller? Ja, hvis du holder den for meg. Så tar jeg den uten å se. Oi, den holder på litt. Oi. Det her, hva er det, hva er den hvite for noe? Hva er den hvite? Bleier og kokonøtt. Bleier eller kokonøtt? Det er bleier. Det er bleier! Jeg måtte svare igjen. Å, bleier! Stakkars Simon. Jeg er bleier. Jeg begynner å grøsse. Det er ikke så ille, men det er... Ettersmaken er dritt. Oi, se. På begge to. Du grøster! Da er det din tur! Nei! Ok, er du klar? Skal jeg ta en til hver nå? Vi tar noen. En til. Ja, det er det samme. Hva fikk du sett visen da? Hvordan farger det? Er det... Ja, det er samme som meg. Det er enten baby wipes eller kokosnøtt. Hva tror du du får? Kokosnøtt. Ok. Kokosnøtt. Kokosnøtt. Hva er det for noe? Er det baby wipes? Er det bleier? Hva smaker bleier?
Litt sånn målsnøpitt. Nei, det er hjem! Går det bra? Går det bra? Herregud! Hvordan går det borti der? Jeg spydde. Spydde du? Var det bra? Nei. Hørte du det? Nei. Er det min tur da? Da, hvis du holder den for meg, Daniel, ikke sant? Ja, det skal jeg. Og, nå må jeg ikke se. Ok, da ble det enten råttent egg eller popcorn. Ja. Smørpopcorn. Åh, popcorn! Mm! Var det god? Det er sikkert sånn at det er popcorn, litt grann popcorn, og så smaker det dritt etterpå. Det var ikke veldig godt popcorn. Nei, det var veldig ekkelt popcorn. Var det godt? Litt. Litt. Var litt godt, men ikke fullt så godt. Skal du holde den da, eller? Da må jeg selvfølgelig holde den. Da tar jeg siste. Langt nede der. Vi må ha en spy her. Det ble ikke spy. Hva er det for noe visen som kommer nå? Det står her. Det er enten canned dog food eller chocolate pudding. Sjokoladepudding da. Hva tror du det er for noe? Dette her. Hva håper du det er for noe? Er det nok? Nei. Fiskepudding. Fiskepudding faktisk. Sjokoladepudding. Sjokoladepudding, ja. Fiskepudding kan være hvit. Hitteren. Da skal jeg ta en siste gang, folkens. Og håper jeg får spy, da. Tykk på den. Nå får du ikke lov til å kjøre inn, det har ikke jeg gjort. Da får ikke du lov heller. Sjokoladepudding er faktisk litt ekkel også, faktisk. Det smaker... Det er ikke helt sjokoladepudding, det er det ikke. Hva er det? Hundremark! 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 Går det bra med det? Hvor ekkelt er det? Jeg må spy! Må du spy, faktisk? Ja. Er det skjør, da? Spy da fort, deg! Hvis du må spy! Jeg liker flere. Må du ikke spy likevel? Nei. Det er like før. Det er nesten spy. Det er ikke langt unna. Er du ferdig? Ja, jeg tror det. Ja, da går vi tilbake til min tur da. Ja, da er jeg ferdig for noen gang. Ja. Kanskje. Da er det Simen sin tur. Ok. Da skal vi se hva Simen får. Hold den oppe. Hold on. Se hva du tar. Jeg fikk spy! Spy eller peach? Spy! Vær så snill og si at det er fersken. Please! Vær så snill! Og jeg gruer meg. Hæ? Stakkars deg. Ja, stakkars meg. Der. Det er fucking spy! Det er spy, det er smaker spy! Det er både... Det smaker dritt! Det smaker rett og slett spy! Ja. Bra for deg. Det er ikke bra for meg! Bra for meg! Det er bra for dere. Ja. Stakkars Simon. Fuck. Det smaker spy. Det er den verste smaken jeg har smakt. Det er liksom verre enn ekte spy, vet du. Oi.
Jeg må fort opp. Jeg må. Spyr du nå. Det er ille, altså! Det er like før man spyr. Det er like før. Det er like før. Det er like før jeg spyr. Jeg overlevde heldigvis. Ja, det gjorde du. Jeg klarte dessverre ikke å spy for dere. Shit. Ja, man... Shit, ass. Da går vi tilbake til der vi satt i sted. Ja. Da tror jeg vi sier ha det, så gjerne deler vi den denne. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på den, Simon, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av datorene, så ha det. Ha det.